Hei hei folkens, og velkommen til en ny episode av Feed the Beast Let's Play. I dag så er det episode 23, og i dag så er jeg alene, uten Ståle. Så et dag så tenkte jeg skulle lage en liten farm, noe som kalles en peat farm. Og som dere ser her så har vi da fått satt på litt mer sånn forskjellige greier på de der UU Matter produksjonen og sånn. Så vi sender alt wooden inn fra trefarmen der ute, og inn hit. Og som dere ser så har vi 714 stacks, så jeg tror det holder en stund, pluss at vi drar ut og gjør om til planks og scrap og UU Matter og alt det good stuff. Så i dag så tenkte jeg vi skulle lage noe som kalles en peat bog, eller en peat farm. Så vi trenger med å lage en peat bog, som er det der. Og så må vi lage noe som kalles en turbary. Den der. Så som dere ser så trenger jeg noen litt forskjellige komponenter her, og jeg har skaffet det meste. En sturdy casing, det er bare sånn bronsje i en furnace form. Så har vi tin tubes og electrum tubes. Det lages i noe som kalles en thermionic fabricator, så må du putte glass her sånn at du får sånn liquid glass, og så tar du bare tin i en sånn opp ned T, og så redstone her, og det samme med kobber. De hadde vi fra før, så jeg har ikke laget dem nå. Og de basic circuit boards her, det er jeg ikke helt sikker på hvordan vi lager, for det er Ståle laget. Men jeg vet at det er noe med redstone i en carpenter, så jeg kan sikkert vise dere oppskriften. Jeg vet ikke om man kan se den her. Nei, det kan man ikke. Jeg kan si det etter den neste episode når jeg vet hvordan man gjør det. Men i hvert fall så skal vi sette sammen de to komponentene her. Så først lager vi turbary. Da trengte vi en ting til. Jo, basic circuit board. Turbary. Og så tar vi kobber. Og basic circuit board. Så har vi en peat bog. Yes, da har vi det vi trenger av det. Så kan vi bare putte resten inn her. Så trenger vi et par peat fired engines, sånn at jeg kan drive det her selv, og det er kobber, så jeg tenker vi lager to av de der foreløpig. Så da trenger vi fire sånne tannhjul, gears, sånn, kobbel, har vi noe mer kobbel noe sted? Jeg blir nesten overrasket, men oi sånn, hva gjorde jeg nå? Jeg tror jeg kan fjerne den her med, ja det kan jeg. Henrik, hva er det du driver med? 1, 2, 3, 4. Jeg tror dessverre vi trenger litt mer cobblestone, så jeg vurderer om vi må bare sette opp en quarry på grunn av det. Det høres forferdelig dumt ut, men kan hende vi må gjøre det. Sånn. Sånn, da har vi de. Kan hende vi må make et par pistons først. Vi trenger mer kobbel, mer iron og mer redstone. Ok, da henter vi en... Du faen da. Det er noe Ståle driver med, det er en anvil. Jeg bare tar med litt, men jeg lar det være litt også. En stack med iron og en stack med redstone. Sånn, to pistons, en buke trenger vi vel ikke der, sånn, så trenger vi vel to glass, gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi, to glass og kobber, yes, peat fired engines, så skal jeg se, har vi noen levers, eller redstone signal, noe sted? Som jo hvorfor det ligger piler der. Det skal være i den kista her. Veldig dårlig organiserte kister. Ser ut som jeg må bruke litt mer kobbel. For å få tak i to levers faktisk. Ellers, begynner å nærme oss det vi trenger. Vi trenger også
noe som den her skal plante ut. Det tror jeg heter bog earth. Nå husker jeg ikke helt hvordan vi lager det. Bog earth. Det er water cell og sand og dirt, eller vann, sand og dirt. Jeg vet ikke om vi skal sette opp noe automatisk making av det der etter hvert, men foreløpig så kan vi vel bare lage litt vel. Og så regner det da. 1, 2, 3, 4. Skulle stått 4 stacks med sand. Da kjører vi på med litt minimum stone. Equivalent exchange for the win. Får vi kobbel. Som vi gjør om til gras. Som vi gjør om til sand. Men det er med en stack til også. 3 stacks. En til. Sånn. Så trenger vi water cells som tilsier at vi trenger tin. Og jeg vet, hva er det vi er tom for? Jeg tror det er gull, stod og tatt med salt. 4, da får vi 16. Vi må bare ta med den stacken som er her. Sånn. Jeg tror jeg må gå og sette ned en, i hvert fall en gull. Yes, folkens, kan ta med en av de gullbaren her ned, tror jeg. Sånn at det, vi har en i borti den her barrelen her. Vi bare setter inn alt vi. Sånn. Og jeg tror vi burde ha nok tin nå til å lage, ja, så er det selvfølgelig natt. Skal vi se da. Vi kan få meka noe cells. Vi trenger da 64. Sånn. Og så hvordan skal vi gjøre det her? Vi kan for så vidt, ja, vi kan automatisere det en gang senere. Jeg bare hopper litt bort der for ikke å ødelegge vannet rett bort ved oss. Så skal jeg prøve å få plukket opp 64 source blokker. Hvis jeg ikke noe ødelagt vann. Nei, da blir det bra da. Og 64 water cells. Da skal vi få lagd vår bog earth. Det var det på innsida. Dirt. Og kanskje vi må sette inn det her også. Sånn. Misklikking for the win, Henrik. Sånn. Sånn. Så skal vi vel ende opp med 8 stacks. Yes, 8 stacks. Dette burde holde. Nå vet jeg ikke helt hvor stort område denne er plantet på, men jeg tenkte vi kunne ha det bak her. Og sånn. Anna. Så hvis vi sier her har vi det røret vi vil ha den her, så tror jeg den går 7 blokker ut, så 1, 2, 3, 5, 6, 7, eller er det 13? 2, 6, så skal jeg sjekke. Yes, folkens, jeg fant ut at den er 15 ganger 15 arealet, så da er det bare å gå 15 blokker inn her, og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nei, vent nå, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, der. Kanskje. Eller vi setter den en lenger inn for sikkerhet til. Så skal vi sette på en sånn redstone energy cell her. For da kommer den til å grave ut, tror jeg. Hvis vi setter bog earth her, så kommer vi til å få dirt ut igjen.
Sånn, så skal jeg bare hente en redstone energy cell, og så skal vi se hva som skjer. Hvordan går det med jujumeterproduksjon? Ah, 34, det går oppover. Her har vi en som det er litt på, hvertfall. Jeg vet ikke hvor mye strøm denne greia bruker, jeg. Skal vi se om det er en clear ut terrain her. Hvordan setter den opp på? Den burde vel ikke ta mer enn 50 MJ per tick. Skal vi se, skjer det noe her? Et eller annet sted? Noe som helst. Ja, se her da! Den fjerner alt. Genialt. Jeg lurer på om den tar ut helt opp også, eller om den bare tar ut det underste levelet. Yes, folkens, men jeg er tilbake når den er clear ut alt det. Se her da, folkens. Den planter. Så, altså. Nå skal jeg bare, det ser ikke ut som en fjerne av det som var i midten her. Så jeg skal se om jeg kan gjøre det. Sånn at det ser litt bedre ut. Durt. Den drillen her er nesten litt for rask. Det er sånn insane. Fy faen, jeg graver. Sånn. Sånn, nå er jeg full inventory, så vi skal se om vi kan få kastet litt sånn småtter her, som vi ikke trenger. Sånn. Da har vi den som planter. Så skal vi sette ut turbary. Og så setter vi inn litt mer bog earth her. Og så hvis vi setter på den greia, kanskje må ha en destination først. Det kan være greit. Skal vi se, jeg drev og tok ned det treet her. For da skulle vi fått det stygt. Skal vi se. Går det ned, går tre ned nå, eller er det mer wood der, eller? Der er det mer wood ut. Skal vi se. Tar vi ned det der. Skal vi se om tre blir borte nå. Så skal vi hente litt pneumatic tubes. Eller skal vi bare gjøre det her med regn, eller da ble jeg litt usikker. Skal vi kjøre det her med gold pipes, eller jeg vet ikke om den outputter av seg selv. Hvis den gjør det, så kan vi bare kjøre på med pneumatic tubes. For det er jo bedre, da. Men, ok, vi prøver det først. Skal vi ha en barrel? Skal vi se. Hvis vi graver oss, her må vi kanskje sette noen torches, men samme av det. Jeg vet ikke helt hvor den her outputter, men det kan se ut som det er fra toppen. Så hvis vi setter de her, connecteren der, ja det gjør den. Hvis vi graver den ned her, så sender vi den under her, og så opp i en barrel på andre siden. Det burde bli ganske greit. Skal vi se da.
Da burde du være på andre siden i hvert fall. Her, nå begynner det å bli natt og greier. Hvis vi tar den der i stedet vår. Kan vi sette opp en barrel her. Så setter vi en pipe på her. Går vi... Skal vi se, kanskje vi kan tette igjen den her også. Jeg håper virkelig det her funker. Vi kommer til å ville gjøre det her på en litt annen måte, for jeg tror vi skal ha... Ja, jeg tror jeg fikser det neste episode. Eller ikke neste episode kanskje, men etterpå, om vi ser, bare se om det virker først. Så skal jeg gå inn og sove. Ok, det er fortsatt en sånn piss i det treet der. Og nå dropper jeg ekstremt med frames. Yes, tilbake om litt. Yes, vi prøver igjen. Skal vi se. Ja, ok, nå dropper jeg ikke frames. Ja, sover vi nå. Skal vi se. Den har... Harvestet igjen? Kommer den opp her da? Eller... Hva skjer? Ok, hva skjer nå? Det kommer ikke noe pit inn her. Kanskje den ikke er outputtet fra toppen? Skal vi se. Jeg skal gjøre litt research for å se om jeg gjør det riktig, så kommer jeg tilbake. Ok, folkens, jeg har funnet ut at den her funker ikke med red power pipes, eller tubes. Så vi må skaffe oss noen sånne gærninger. Skal vi se. Åh, den drillen her irriterer meg litt en gang iblant. Skal vi se nå, om vi kan skaffe noen buildcraft pipes her. Da trenger vi vel... Jeg gidder ikke bruke... Ok, hvis vi har stone, så bruker vi stone. Iron cobblestone transport pipes. Skal vi se. Sånn. Se! Åh! Yay! Vi fikk peat. Genialt. Skal vi se da. Jeg tror jeg ødelegger masse dirt da. Sånn. Den connector der, den gjør den kanskje. Ok, vi får prøve. Skal vi se, sånn. Hvis vi gjør sånn da. Skal vi se om den her harvester noe mer hvis vi... Jeg vet ikke hvor mye den strøm den her trenger, jeg. Eller om det tar lang tid for... Og der er det. Skal det være en til? Jeg har en pit. Den har meg ikke en til. Er den på vei ned her, eller... Har den ikke sendt ut, eller hva skjer? Fikser det her. Sånn. Få se en pit da. Kom igjen. Ok, jeg skjønner meg ikke helt på det her. Men det bruker jo litt tid. Ok, nå ble det enda en sånn. Ja, der kommer den. Yay! Det funker. Smooth. Ok, men da skal vi sette opp de der enginesene. Faen, den drillen her, altså. Sånn. Pitfire engines.
Går de sånn at de kan... De trenger kanskje redstone-signaler. Hvis jeg går to blokker ned... Og så setter levers... Eller levers... Ok, kanskje jeg må skru på den først. Sånn. Sånn. Og så skal vi... Gjøre om... Hente en diamond pipe. Kom igjen, Erik. Dette får vi til. Det er min første pitbog jeg noen gang har laget, så jeg håper virkelig jeg gjør det her riktig. Sånn. Og så vil vi at pit... Skal gå... Først og fremst, eller hvordan blir det her? Hvis vi... Gjør om det her til en diamond pipe. Så sier vi... Oi, sånn. Nå tar vi det her. Ok, hvor er det engine? Så det er der. Sånn. Nå ble det liveren og lagt av med samme forging. Det funker det hvis jeg drar pipes her. Nå kommer det til å fylle opp en nine først. Det vil vi ikke. Så gjør den til en diamond pipe også, så kan vi putte så at en går der og en går der, så går det annen hver. Nei, kan funke. Ok, når jeg ikke putter levers her, funker det. Sånn. Ok, nå skal vi teste. Vi trenger 1, 2, 3, 4. Ok, det her blir spennende. Som jeg får, har fått til det her. En skal gå blå. Jeg burde nesten hatt en invent over det her, og så kunne jeg... Så ja, det gjør vi senere. En skal gå blå, og... Den skal gå hvit. Ikke hvit, svart. Og det er sånn at man mister ikke piten på grunn av det her lenger. Og her skal vi opp. Dritt. En skal gå hvit. Og en skal gå videre i blå. Og i engine så putter vi to pit. Så putter vi to der. Ok, jeg dropper frames igjen. Hva faen er det? Jeg snøter tilbake. Jeg lurer på hva som driver å skje med PC-en min om dagen. Nei, den driver og klikker helt. Hei! Det ser ut som det funker. Oi, sånn. Ikke en her nå. Skal vi se. For nå replacer han akkurat det med dirt. Ja, riktig. Og da... Skal vi se hvordan det blir når det her kommer ut igjen. For nå skal den harvesteren også ha strøm. Selv om vi har den her i tillegg forløpig. Skal vi se. Harvest no peat. Yay. Kom igjen. Der kom det peat. Yes. Skal vi se hvor går den. Hvor gikk den nå? Der gikk det en den veien. Yay. Skal vi se, går den opp eller ned? Eller videre? Den går... Videre. Kult. Da får den en pit mer, og... Nå kom det en til, den gikk også der. Ok. Jeg trodde det skulle gå annen vær, ja, men så må... Den gikk i hvert fall opp der, så det er riktig. Skal vi se. Neste da burde gå gjennom svart. Burde den ikke det? Nei, det vil den ikke. Det står pit der også. Kan hende det er sånn at
De her går til nærmeste inventory. Kanskje jeg skal bare gjøre om litt på det systemet her. Yes, jeg tror jeg gjør det, ja, folkens. Men jeg gjør det off camera, for det er ikke så veldig spennende. Dere ser det jeg har gjort før. Jeg skal sette en kiste her, for da outputter den rett i en kiste. Så skal jeg ha et filter og pneumatic tube som drar ut, og så får jeg en til å da sette engines av fulle til, og når det er fullt, så kjører den i barrelen her. Så jeg håper dere likte den episoden. Det ble egentlig bare å lage en peatbog. Så må jeg sette opp noe lys. Det er ikke så veldig spennende egentlig, men det er veldig effektivt hvis vi skal lage sånn solid fuel, hva heter det, boiler, som ikke går på sånn liquid. Så kan vi bruke peat, og så peat er noe jeg har tenkt til å gjøre en stund, men jeg har aldri helt visst hvordan, så det var greit å få gjort det nå egentlig. Så får vi se hvor mye, eller hvor effektivt det er. Jeg vet ikke hvor effektivt det er, men det er gøy å prøve i hvert fall, og så får vi se hvordan det havner, og så skal jeg fikse det med tubes, og så kommer vi tilbake neste episode. Jeg klarer at det var litt sånn stille og sånn, jeg bare måtte tenke litt, for jeg hadde gjort det før, så det var det som jeg kunne ikke snakke om alt mulig annet mens jeg drev med det. Men jeg håper dere likte episoden, og så snakkes vi neste episode, folkens. Ha det.